Nåde være med deg og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet for å ta avsked med Marit Rognsvåg. Sammen så vil vi følge henne til den siste hvilestaden og overgi henne i Guds hender. Så høyt har Gud elsket være at han gav sønnen sin den enbårne. Så hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men av evig liv. La oss be. Herre vår Gud, jo deg er livsens kjelde. I ditt lys ser vi lys. I deg er det vi lever, rører oss og er til. Hold oss fast i din kjærlek, i liv og i død, ved din kjære Sønn Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Marit ble født 30. mars 1947 i Varen på Fei. Hun vokste opp sammen med søskene Sverre og Oddny. Familien bygde seg hus i Høyen. Her kom søskene Olav og Aina til. Etter folkeskolen så gikk hun på Kongshaug. Hun var skoleflink. Tida på Kongshaug var ei fin tid, som hun så tilbake på med glede og gjerne snakka om. I 1967 så gifte Marit seg med Rolf. Hun var da 20 år gammel, og han var 23.
Året etter, i 68, ble Rose født. Første året så bodde de i Bergen. Men i 69 flyttet de til Feie. Og her overtok de butikken på Børøyen. I 75 så kom Vivian til verden. Året før så mistet Marit en gutt, bare 2 dager gammel. Da kom til å sette sitt preg på henne. I 77 overtok de butikken og huset på filialen og bytte dermed med Børøyen. Marit var driftig og hun var flink. Vivian satt ofte på kjøkkenbenken mens mamma laget mat. Det inspirerte henne, vakte interesse for matlaging. Hun likte å reise på turer til syden. Hun var dyktig med håndarbeid, strikker, hekler og gimper. Hun var en god kokk som likte å samle familien rundt middagsbord. Marit fikk 3 barnebarn. Carina, Martin og Rolf. Det var stor stas for henne å bli bestemor. Hun var stolt av barnebarna og lånte dem ofte og passet dem mye. Et par år så bodde Marit i Bergen etter at Rolf var død. Men hun kom tilbake igjen til Feie og bosatte seg her. Marit hadde humor og stadig en god kommentar på lur. Hun sette pris på gode visdomsord og elsket å løse kryssord. Å gå i hjertebanken og treffe folk og drive med håndarbeid sto høyt i kurs for henne. Hun laget det trivelig rundt seg. Pynter og steller det fint. Det var noe som opptok henne. Dagsturer til Knarvik med handling og kafébesøk sammen med Rose og Vivian var kjekt. Da koste de seg i lag, alle 3. Siste året så sleit hun med sviktende helse. Til tross for sine plager så var hun smilende og blid. Ung til sinns og positiv, kjærlig, omsorgsfull og raus. 23. september så var Marit på basar i bedehuset. Og alt var som det pledde. Men 2 dager etter så ble hun brått syk og innlagt på sykehus. Hun kom hjem igjen og på sykehjemmen, men her var hun bare vel en god veke før hun døde fredag 20. oktober med familien rundt seg. 76 år gammel. Vi lyser fred over Marit Rognsvåg sitt minne. Da vil klubben Kongsøy ved Gudrun Undal si noen ord. Ja, jeg står her som representant for, vi kaller oss for Kongshaugklubben. Det er akkurat 60 år siden vi begynte på Kongshaug og ble kjente med
Marit. Men Marit var ikke alene her for feie. Det var også to venninder, Turi ifra Tresneset og Alfhild ifra Moldøyna. Og Turi og Alfhild og Marit bodde på samme rommet. Dere kan bare tenke dere. Tre stykker på ett rom, en vask. Og det ble bare to kleskap som de hadde det delet til å klene i. Men de har sagt det i ettertida mange ganger. Tenk, i et helt år så bodde vi i lag, sier Turi og Alfhild. Men det var aldri et vondt ord. De lagde seg sikkert en fast køkultur. Og vi som gikk på Kongshaug det året, vi har holdt i lag. Og vi har alltid spurt etter når de har vært på feie, og om de har sett Marit og truffet henne. Og så flyttet vi jo og bodde, så det ble sagt her i min ord, to år i Bergen. Og da, hva var mer naturlig, eller at hun ble med i klubben. Og så flyttet hun ut her til feie, og tror du ikke hun ba oss alle i klubben ut der, til klubbtreff og overnatting. Vi lå to og to i sengene, var det seks vi var, eller jeg vet ikke hvor mange vi var, men vi var fullt hus, som hadde det så kjekt, og hun spilte på trekspill til oss, og vi så og sång på disse gamle sangene som vi kunne. For når vi gikk på Kongshaug, så ble vi jo en godt sammensveiset gjeng, og vi fikk høre mye Guds ord, og lærte de gode gamle sangene. Så det var litt fint dette her, så var i sangene i dag, Bredina Vida Vinger. Vi var akkurat samlet til klubb her nå i denne vegen, og var ikke Alfhild. Og da leste Alfhild opp det verset Bredina Vida Vinger. Det som en andakt i hele sangen. Og vi synes det ufattelig at det Marit, som var yngst av oss, er nå gått ifra oss. Så da vil jeg bare si, det er godt når døden kommer, at vi har et evigt håp der oppe, at vi har en frelser som vi kan tro på mens vi er her nede, og at vi har en som har omsorg for oss. Og det blir nok tungt nå for Vivian og Rose som har stått ned så ned. Jeg måtte bare stoppe når jeg så Sid her. Det er jo som jeg husker Marit når hun gikk på Kongshaug med det fine, lange håret hun hadde. Så det at minnene, vi har bare gode minner ifra den tiden vi har kjent henne og hatt med henne gjort. Så vi vil på denne måten takke for de årene vi har hatt i lag og lyse fred over Marit sitt gode og smilende minne. Takk for alt, kjære mamma, Rose, Vivian og Rolf. Takk for all kjærleik og omsorg, Karina, Martin og Rolf. Savnet blir stort, minnet vil jeg ta vare på. Hvil i fred, Maria. En siste hilsen fra Odd, Kjellau og Sandra.
hos Gud. En siste hilsen fra Rolf Ander. Minnet vil aldri dø. Oddny og Dagfinn. Skal vi få høre en sång som Marit var veldig glad i. Jeg har hørt om en stad. Jag har hört om en stad ovan molnen, ovan jordiska dimlöja länder. Jag har hört om de solljusa stränder, och en gång, tänk en gång är jag där. Halleluja, jag högt måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden. Om stegen blir trötta och tunga, bär det uppåt och hemåt ändå. Jag har hört om ett land utan tårar, utan sorg, utan nöd, utan strider, och där ingen är sjukdom med lider. Och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja. Där fröjdas vi alla. Halleluja, vårt tvivel försvunnit. Aldrig mer ska jag stapla och falla. Jag är framme, jag är hemma hos Gud. Jag har hört om den snövita drakten och om glansen av gyllene kronor. Jag har hört om den himmelske släkten, och en gång, tänk en gång är jag där. Halleluja, jag fröjdas i anden. Jag kan höra den himmelske sången, och det sliter i jordiska banden. Ty jag vet, jag ska snart vara där. La oss nå høre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen over vond i Jesus Kristus. Det står skrevet hos forkynneren. Herre, du har vært en bostad for oss fra ett til ett. Før fjellet var tvødde, før jorda og været var til. Ja, fra evig til evig er du, Gud.
Du lät menneske verte till støv att det säger, vänd tillbaka det menneskebarn. För 1000 år är i dina ögon så dagen igår, då han for framom, eller som ei nattevakt. Lär oss att tälja våra dagar, så vi kan få visdom i hjärta. Från Uppenbaringsboka så läser vi. Jag såg en ny himmel och en ny jord. För den första himmel och den första jord var borte, och havet var inte mer. Och jag såg den heilage byen, det nya Jerusalem, kommer ner från himmelen från Gud, gjort i stand like brud som har pyntat för sin brudgum. Och jag hörte från trona i hög röst som sa, sjå, Guds bostad är jo människa. Han ska bo hos dig, och dig ska vara hans folk, och Gud själv ska vara hos dig. Han ska vara deras Gud. Han ska törka kvar tåre från ögon deras, och döden skall inte vara mer, och inte sorg, och inte skrik, och inte pina. För det som en gång var, är borta. Han som sitter på tronen sa, sjå, jag ger alla ting nya. Och Jesus säger, alla de som far ger mig, kom till mig. Och den som kom till mig skall så visst inte visa bort. För jag är inte kommit ner från himmel för att göra det jag själv vill, men det han vill, han som sände mig. Och det han vill, han som sände mig, är att jag ska missa någon av alla de han har givit mig, men resa dig upp på den sista dagen. För det vill far min, att kvar den som ser son och tror på han, ska ha evig liv, och jag ska resa han upp på den sista dagen. Slik lyder Herrens ord. Min fred geve dykk, sier Jesus en plass, og like etterpå så sier han, lat ikke hjertet dykker uroast, og vær ikke motløs. Freden fra vår Gud, en tilfluktsplass midt i buldere og bruse omkring. All annen fred er vel og bra, så langt den rekker. Men all annen fred er en skjør fred. Det vet vi av erfaring. Så fort kan den brytast,
av kiv, av strid, av påkjenninger, av stormer i oss og rundt oss. Freden Gud gir er en freda plett midt i stormen. Jeg er i Herrens hender, syng med straks. Ordet fred er ikke brukt en eneste gang i denne salmen, og likevel så finner vi få sanger som lik denne nettopp handler om fred. Den fred som Jesus gir. Sangen handler om glede og savn, om smil, om gråt, om å gå den tunge veien i den dype dalen. Det handler om å kjenne og bekjenne synd. Den handler om morgen og om kveld, og om den siste kveld. Livskveld, når lyset stilt brenner ned. Men alltid, under alle disse forhold, så får vi være i Herrens hender. Da er freden som Jesus gir. Hvordan kan vi vite at vi er trygge i Herrens hender? Ja, hvordan kan jeg være trygg? Nettopp da spørsmålet kjemper Jesus sine læresvenner, hans aller nærmeste med. Tanken på at Jesus skulle gå ifra dem, gjorde de urolige og redde. Hvordan skal det gå når Jesus er borte? Og de visste ikke engang hvor han gikk hen. Hvordan kunne de da vite vegen videre for seg? Jesus trøster dem med at Gud gjennom sin hellige ande skal bo hos deg, være med dem, opprettholde kontakten mellom sin himmel og vår jord. Det er bakgrunnen for Jesus sine oppmuntrende ord til oss i dag. Lat ikke hjertet deres uroes, og vær ikke motløse. Freden fra Gud er tuftet på et fullført frelsesverk. Derfor kan den gi ro, trass indre og ytre uro, og derfor misser vi ikke motet. Lat ikke hjertet deres uroes, og vær ikke motløse. La oss be. Evige Gud, vi kommer til deg i vår sorg. Vær nær med din fred. Styrk oss i trua. Gjev oss framtid og von. Vi takker deg for Marit, det du gav gjennom livet hennes. Miskunnsame Gud, vi overgir henne i dine hender. Du som har skapt oss i ditt bilde, og har gjev oss Jesus Kristus, vår frelser. Herre, reis oss opp på oppstående dagen til evig liv, gjør deg. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast. Lat riket ditt komme. Lat viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skyld, slik vi òg tilgir våre skyldner. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta og æra i all evighet. Amen.